Ja, vi skulle i Jesu navn høre et år ur Johannes kapittel 15 og til øren til 6. Og i øren til 15. Og det er også i Jesu navn. Johannes 15 og øren til 5. Jeg vintreie og tid grønene, han som ver i mer og i hånden, han ber miklan avvokst, til at åtta med kunne tid alls ønske gjøre. Amen. Sommaren stender nu i sånn fakrasta blomma, og vi får løyve til å njøta Guds fri og gode natur. Fjøtl og løyer skrutt i vøkron grønnom bona, og hetta gjør oss okkon lysmøt og pregg Guds gode gasko. Ja, oss små vøkro blommenar i Ørstagærnon ber bo løyv og kraft. Hvor det og skapar og gjør løyv? Jo, det som vi leser det i Jesaja. Herren væri og vattne, bæge natt og det, og hverja stund. Til Herren som leter græset veksa, som en indeslian vingar. Og hvem det får jeg til så løyve til at takke honom fire skapar verste. Staur og trøyene og grøynene som i hest stå opp naknar og bærar, som og trø og som og grøyner, tau utan iva okko grøyn bråten av og kasta bostor. Hese trø og hesa grøynar bera nu staurar og vøkur blå vissar. Og de skapa en særligan dam, og vi får løyve til å suttja trøyene vaksa der fyrir der. Jesus han sier hitt sanna vintreie. Hitt sanna vintreie som stender så storman herja. Det ikke som kan sluta hansara røter opp. Han sier at vi grøynene, og at god vingars maveren. Ja, og først og blæser i okkara, og i Bibelene leser vi om at god han skapar i himmelen og hjørna. Og god sier at hjøren la spretta av seg grønt græs, orster vi freie ui, og alt den trø som først blir avvokst, og vingarsmævren løyt at øtlån og søy til å sera godt. Vingarsmævren helt avfram å skapa, og i myen aldengære setti han livsens tre og tre til kunnløyka godt og illt. Leia vid så og gjøknån atla okkara bibelbøk og holdt attor og attaste bleie, så leser vi òsni her livsens tre. At bløyene av hesson trænon og til lekedom. Tøy som sikrar honom skal gjeva eta av livsens træje, som Guds paradis. Så at Bibelen hon bæge byrjar, og hon endar vi hesier somme myndene, at skulle mennesker heim til god og en dag, så nei å liva og i samfellet vi han. Åttan han, så kunne vi ikke. Vi tar ånka møvlaga at åknast himmelen utan trunna av Jesus. Tja Jesus var ikke undantak. Han brukte øysene myndene oppa treje for å få falskja fæta og skilja. Det var det som han brukte for å forklare hvordan det var nøyet å komme hjem og Guds rujtjøn der. Jesus sier bort fram undan hesson teksten og tala bostorfersøyna. Og nå gikk løy hansara til Getsemane, her han skulle være tidkjen og svitjen. Ja, han skulle være krossfestor for i egen torra. Og tar visst at nå bærta og i møte endan. Men det var alt som Jesus og gjerna ville si at høymon. Han ville gjerna si at høymon det så øynfalt. Høyast det, hetta var ekvelige tuttninga mykje. Han sier for lærersvennen at jeg vintreie, hit og grøynene. Og Jesus legger oss en større dent av til at åtta med klarer tid alls ånd. Det så kjøtt at vilja og kunne teka rør i ekner henter og halda seg kunne styra og gjøre noen løyve åtta Jesus. Det kan også tidjas til så mange at dette lett seg så øyla velgjøre. Det nøyet? For skal jeg være en pastor av det kristne fellesskapet? Klarer dette jo funnet ansamatler. For skal jeg være en pastor
av tränen av Jesus. Och vi läser det i Salma 73 till Asaf. För det ständer att kvita gånger så väl tjata med godläso. Tar känna ånka kvaler. Kroppar torra friskor och stärskor och de vet inte nej. Och så säger jag till att hvordan skulle god vita näka och haft näka kunskap. Och så akar Asaf sig självan att bäst till onytt och har vi till det hjärsta mot rönt och händer mina tvåa och säklös. För skal det gänga mer såles när löven spyr Asaf sig själva. Men ta till stickes kom så ständigt det att tar godlös och förå till grundar men Asaf säger att mitt gåva att vara god när. Tog det så områdande att här mer att halda och till Jesus, att vara av tränen, att vara i Jesus. Och så läres för när vår så det vid ösne som menighet en pastor är sån här. Tog ösne nej inte och ha lustssamband vid Jesus. Tog tar var ösne till mer att komma och i en kristna fällskap. Tog tar var ösne till och mer att komma i kyrka och möte. Och vi tar var ösne folk att bo året. Ösne till och unga folk. Att de med vara lärt upp och sån här som Jesus leie stora detta. Årena for heim til sin fægir. Øysne jeg som ble døpter ein dag. Jeg ble døpter til at høyra Jesu til, men skal døperen gagna mer neka, så må jeg øysne liva ui døpsnøyn. Så må jeg liva ui samfellet vi treje. Då jeg grøynen kan ångan avvokster bæra ui seg sjølven. Vi døperen så jeg samgrekven til treje. Jeg og Jesus vår nøyt. Men skal det truvast og ikke være kastet over bostor, skåren av og kastet over bostor, og som en fallende grøyn. Jeg vil kjenne det flere dømer, øyne akkurat bøybebøk. Judas var en som får bostor. Demas var en annan som elskar i hendan heimen, og han valgte å genga sin egna ved. Nei, det nøyer ikke å kunne leve i daglig om fellesskapet ved Jesus og ved neste okkara. Tog reisen nejåt at det søker Jesus i bønnene. Bønarveveren all nejvår, men skal leva et liv som tryggvande. Her for løyve til å bya, tåsa, synsja og bære alt det fram til Jesus som ligger med av hjärsta, bæge glede og i sorg. Tog jeg vet at God, han skiler mina bøn. Hette reisen galdande fyrir det. Og et godt spaden som ikke byr til ekvila fatakt og missenekv. Og ta i Jesus hei stauran tarva å bya, så hava vita så sannelig en øyste. Det som en som sier det, at han hei en trobla avgjør at teka, så får han å bya til Jesus, fyri Jesus. Han sier ikke som en annar at han får lykke heim å sove på det. Nei, bønnen andra drottor hins tryggvant. Bya vid ikke så tottnar og så følnar hendan grøynen. Det var øysne en som sier at hun hei bygge nekka avvist, men hun fikk det ikke, men hun fikk nekka som var nekva for noe større og bedre. Tog bya vid og i trygg, øysne om man så sværa nøy, etla om man ikke sværer. Tog at hans sværa veier ikke okkara, men han løyer okken alltid til sitt besta, tar vi bya til hans sværa. Jesus peika i mengan sjálfur attur i Gamla testamentet, ta han skulle prætika fyrir falskjennom, og auiva hever han øysne gjørsta hesa fyr. Vi lesa med landa i Jesaja 5:6. Tui at vingarur harra herliana Israels hus, og juda menn intes vøkstur hans. Han vanta i ratt, men her var mandrap, vanta i rattvise, men her var neia råp. Og Israels hus som skulle være at han gav firemynden, de som skulle genge undan, her god og en særlig hatt, var siknaje og løyte falskje. Det var Israels folk som skulle være ljøs for i høytningen, og frelsan skulle røkke ut om alle hjørna i vidt høymon. Men gå som enkan halta og de ikke boa lier. Gå som enkan svik og de ikke.
Her var mandrap, her var orattvise, her var nejarråp og avlyttne. Og her i gau eil vinber skulle vaksa, voks og vittlomber, tog teg akta og ikkje, men gjør det og i måte gode. Men Guds frelses atlan, hon var fullkommen av Golgata krosset. Her hansara sonur døye og i tutt og motsted. Israels falt, de var avløyen. Men det var en som var løyen, løyka til det sørste, og gjør det til at Guds frelses atlan hon etnaiest, så les at jeg og to fikk en møvløyga til at liva. Det var vi sonen Jesus Kristi. Han som hitt sanna vintreie, ikke åkt og førstre, men hitt sanna. Så spurningen hos jeg støvann til tær mer i det. Til eisen en grøyn for det god kan suttja gauan avvakstor? Til en som gjerne vil vinna fløyre for Jesus? Til en som ikke bensjen for at jeg kan håndto i her som avstender? Til en av tøymon som sier ja, høyast, det kostar det nekka? Eller til en som mest som oppstekkav, passiv, stagneravor, som kanskje helt vil stande ut i søylinne og råpa inn av leikarna inn av vøtlene, vi burde gjøre sjålast der. Vi burde helt gjøre sjålast der, den fire er teka initiativet sjálvor og komme inn av leikvøtlen her og Jesus innskjer at du skal være. Ikke som en avskåre, etla som en eika med. Jeg halte i at det var så godt nå ta i tro på en kom i først hos, utla de som halte han, om det lyse og brått, i samband vi etter, så skriver det øyla vel i tro på han i 8 grønn, om at mennesker må komme til at få fløyre vi. Han skriver her, misjon meira enn vedlikehold. Misjon meira enn vedlikehold. Misjon begge verja og allåp. Misjon å være sendt til medmenneska vi gledelige tøyentnom om Jesus Kristus. Misjon bryter mørk. Misjon fer ut og trykka, fjolka og velkjenta og teka nytt land. Jeg halte denne 8 grønne var ekkert velskriva og passar oss vel til den teksten som vi har fyrt oss i kvöld. Så at Jesus Kristus ikke nemlig han til at vi ui honom. Ikke at vi øyne trofast begge i året og i verste. Så det så øyla kjøtt og åkene vi slæka. Det så kjøtt at vi opptøysene av øren. Og så det øyne så svårt at suttja mennesker som øyne for sunko og som vittna og var brennande og vilde næka for Jesus. Men så var det et eller annet som fyllte tåra liv. Det var annet som kom inn i tåra hjärsta og de stegga opp. Vi har det så vel i kyrkjen i øysen der om Peter. Hesen Peter som fall som menkan. Men han gjør det til retta at han kom atter til Jesus kvarja fer. Så at han visste at det var en som elskar i han og stod vid sunne kærlagshånden. Og så ble Peter øyne et veldig størst anpå og i Guds vinkere via prætika evangeliet om Jesus. Nei, Jesus, han oppgjever ikke mennesker. Så jeg vet heller ikke at døma nekran. Det ikke okkar oppgave at døma nekran som helst, men tvørst måte at vi bya, at vi vågner at Gud kan krype inn, og at mennesker atter kommer til hansara, for Jesus får løyve til å letja og en nutjan lovsang og gjørstene, og at mennesker av nutjan kommer til å kraftene ur trenom, og i ber antallet løyviser, så at de øysene kunne komme sinja og vittna og prysa Jesus og pojka og han øysene. Så det heller ikke utan grunn at vi leser om kærlagsbøye, point at han har hentet denne teksten. Så jeg vet øysene liva og i Kristus, lete hans kærløyga streima og i jøkken nokken. Ja, men det så kjøtt at huksa at nytta den nekka. Jeg så ikke unga frukt. Jeg har gynnt kyrkje, jeg har gynnt møte, jeg har sunnt, jeg har vittna, jeg har lete penger, jeg har offret sånn ekka mine tøy og mine frytøy, men det er tidlig som om at det forløy til avvøkstor. Men han sier, være og mer. Være og mer. Være trygg og tøy som tid gjerra.
Ikke bare ta I vi tøyma, ta det passar okkom best, men alltid. Såa og veta, ta kunne vid øyna, men det god som gjør veksteren. Ta I bønden for ut av såa, så vet han ikke framman undan hva til urstøkan verer. Deir og nætter genga, men gå så ta vekster, om det vil gauur eller vanaligur avvøkstor, til han ikke herre iver. Det kan sannelig han misetnast og bliva til en vanalig hest. Han kan bæra såa og våna det besta og skapa det beste forstrednar fire etter kan veksa. Tog kan det øysene være så kjøtt at fattelig fatt og sia som så, ja, men jeg en så vanlig grøyn. Jeg då ikke tilnækka. Men det ikke opp til tøyn og møyn at meta urslit. Oppgaven til okkon at være og Jesus, tilhøyre honom okkar opprysna og herra og frelsere. Stort sagt kan det sies at det lyknelse at vi ikke skulle gjøre, men være. Tog det øysene så livsgjottande, øysene suttje eldre mennesker som har sett sitt faste alid av Jesus som sin personliga frelsere. Mennesker som klara fære hjemmefra, som til røyar og gleder seg om å heim til himmels og en dag. Tog skal evangeliet øysen ljøa til okken her i kvöld, koma til hans herre, og være ui honom, så vil han øysen være ui tær og mer, og føre okken heim til søyn og en dag. Hesen båskaperen som til okken ødel. Han spyr ikke om førløykar, han spyr ikke om oppbyggving, han spyr ikke hos så gammel, om vi unge eller eldre, om vi fatok eller ryk. Når han sier bare, være og mer. Det vi som må komme til Jesus, det to som må steka til første stiget. Sommar nå I hattene, og nekfalt kan være fri, så det Og det øyne en håper av støvnen og festivalen og imenskene tiltøkene affære til, øyne rundt okkar øyne. Og nekvar øyne røttene I Europa, særlig og okkar unga folk, og det så kjøtt fattla. Atlar hesa røttene Europa, øyne, ver jo I mer, komme til moin, røyne med, og etle med av bruka så sannelig han øyne ødel sånne våpen og han kan. Øysne fire at avvirska. Vi kunne råligane si at etle med av gonger øysne og I kyrkjo og møte til andalig og til verslig tiltøk. Alla stedene her det ber til, røyner han at forstyrra, øysne særlig okkar unga folk hesa tøyina. Men det bare en rødt som den sanna røtten. Det bare en rødt som sånn. Det røtten som vi har hørt om her I kvöld. Det røtten som vi har sunnet om og lyst om. Læt dere øysen tøy halda av fram at halda fast ved Jesus, boa og såa hans år, så skal øysene bære avvakstor til han øyne dagen. Amen. Ja, vi har haft en luknelse for dere kveld. Dette er luknelse om vintræ og grønene, som velgrøtt fra og tale om. Og dette er luknelse viser dere altså en bol, en via bol som ganger opp etter, som Jesus Kristus. Og så gjerne ut fra via bolen ganger sånne grønner, som og to. Jesus sier, jeg vintræ, tid grønene. Og så høyrer vi om hese tveis løgn av grøyne. Og I vers 2, her stender øyne og hver grøyne mer som ikke blir avvøkst. Henne teker han bort. Og øyne og hver som blir avvøkst, rønser han. Til tess at hun skal bli mer avvøkst. Vi har altså her tver grøyner, tveis løg av grøyne. Det som blir avvøkst, og det som ikke blir avvøkst. Det som ikke blir avvøkst, teker han bostor, og det som blir avvøkst rønser han, for jeg skal bli mer avvøkst. Og jeg halte at just dette luknes om vintræet og grøynene sier dere som nek om trunna og gjerningene. Og sambandet mellom trunna
og gjerningarna og okra kristenliv. Vi kan si at det således er at om vi tryggva, så er vi grøynar av vintren. Om vi tryggva, så er vi grøynar av vintren. Vi er grøvårsett og i Kristi, og stand her som en grøy. Og så er det også at det er så godt det her at vi er en grøyn. Det er mest at vi skulle vaksa. Det er mest ikke at vi er kristne at så man setter av et tre, og så ser man således ut inntil man øyne for døyr. Nei, henta grøynen, man skal gjerne vekse. Det er større og større. Og bære avvøkst, man skal blomstre, og man skal bære noen frukter ut i endan. Det er det som Atlant viser grøynen. Og så kommer spørningen om trunna og gjerningene. Fruktene er som gjerningene i okkara løyve. Men tryggven, hon sier liksom at vi standa av vintren. Og så er det som folk som sier at ja, men hvis jeg skal være tryggvande, så må jeg gjøre hæsar og hæsar gjerningene. Jeg må genga møte, og jeg må hjelpe her, og jeg må vittna, og jeg må hettar og hattar. Det er så vi er en kristen. Men det er ikke det som heter Luknes sier. Det sier ikke at hvis du så snakka frukter her, så er du av vintren. Det er ikke fruktene som skapar ditt forhold til bolen. Nei, det er det at du stender av bolen. Og så husker om hvem kommer kraften fra i en treie. Hvem kommer kraften fra som skal gjeve seg fruktene? Jo, kraften kommer ur bolen. Det er hen til å så gi opp i tjøkken og bolen, og så får det ut i grøynene. Og ta kunne grøynene vekse, og ta kunne grøynene bære frukt. Det er ikke fruktene som gjør kraft til treet. Nei, det er treet som gjør kraft til fruktene. Og tog er det som åttende grøyde fra her, at vi skulle ikke enda stande og hitje etter disse fruktene. Hvordan stendte noe til disse fruktene? Nei, okkara fokus til å være i trene. At vi er ui hesson bolen som kan gjeve okkon kraft og styrke. Vi leta lukka som ta kraftna vi får fra Jesus. Vi leser hans her året. Vi bedel hans her. Vi saman vi øron tryggvande om bådskapen. Så vil dette skapa en kraft ui okkon. Og henta en kraft ui okkon og den skapa frukt. Og ta vil det gjøre. Men så sier Jesus, her er noen grøyner som ikke blir frukt. Og det er ikke leie. Hva er det galt her? Her er noen grøyner som ikke tar seg kraftene. Og ta er jo noen galt i okkur kristenløyve. Tog trygg og gjerningar høyre og løslige sammen. Og en trygg utan gjerningar er en deitrygg. Og en trygg utan gjerningar er en deitrygg. Tog høyre trygg og gjerningar så tatt sammen. Men vi må ikke glemme at det er ikke fruktene som gjør kraft til bolen. Men det er boleren, Jesus Kristus, som gjør kraft ut i grøynene, ut til fruktene, så det kan vekse ut av grøynene. Og det er dette god ikke vi også. Jeg vil søke til hans herre. Få styrke og kraft fra Jesus. Og lete det forme okkara liv. Ikke bare genga møte eller lese Bibelen i 4 gjør det, men lete forme okkara liv. Så okkara liv ber dame av tog som vi tryggva. Det er en trygg utan gjerningar er en deitrygg. Ta øyre forme okkara liv da vi tryggva Jesus. Ta å gjøre nekka vi okkon, ta vi til dem suttje okkara nasta loja nei. Hva gjør vi da? Genga vi blundande fram vi, som tja miskun samaribikvannom. Eller leta vi trunna forme okkara liv, så derfor avskan av alt som vi gjør, ut i dagligdagen, sammen med familie okkara, og hver vi ser nere. Ferda avskan av det som vi gjør, ferda avskan av okkara pengapunkt, hver vi leta okkara pengar til. Ferda avskan av at vi suttja nasta okkara loja nei. Det er øyda gjør. Og leta vi hese kraftene fra Jesus i bolen, på løyvla streim og de grøynene her, så vil jeg vi bære frukter. Og det vil Guds kraft gjøre. Det vil Jesu kraft gjøre. Det er han som hever disse styrkene, og som vil gjøre åkne. Måtte Gud hjelpe dere til det. La dere be. Ja, kjære himmelske Far, vi takker deg for at du er opphavet.
Takk deg for at du hever styrke og du lover vi okken, og at du lover styrke okken og hjelpe okken, gjøkken alt det som vi skulle gjøkken. Kære himmelske Far, vi vet at du ikke bare gjør okken ljøsar det er. Vi får oss myrskar det er, tungar det er. Men at du har lovet vi okken i øtnes ned. Jesus, vi ber deg om at du må forme okken. Forme okkara liv. Således at vi ikke bare husker om hva det er godt for okken, og hva vi vil heve og øye og gjøre. Men Jesus skaper til i trunnet og former til okken som mennesker. Således at vi er så løs som du vil heve okken å være. Det tar bare vi frukt. Jesus ber deg om at du måste varve okken i trunnet av det. Jesus lät ikke få løyve til å slå okken inn i hånd. Men hjelp okken til å være tøyne bøten alt okkara liv, og at tjene til her, og at tjene okkara neste Jesus. Jeg ber for tøymon som har vært ringt, tøymon som er sjuk, tøymon som loja nei, ber for tøymon som kjenner seg ansammel, sviken. Jesus hjelp til tøymon, og let okken være salt her, så vi kan være tøyne i ampo. Jesus, gjør du okken styrke til ikke bare genga fram vi, men å hjelpe. Jesus, ber for tøymon som boar ditt år, gjør du tøymon fri med å styrke til og holde fast vid ditt år, og boar det således som du vil ta det boar. Jesus, ber om at du måtte være alt de som vi tøymon som løyer hesens sted, er det vi styrer og nevnt som er arbeid av arbeid Jesus, løyd og teg, gjør du ta med glede i tjenestene, og styrke. Be for dere landet og følge, at det er folk som vil høre det her til. Kall av teg som ikke trykker til, og varve alt teg som man har sett oss ut, og alt det til, og det ganger tog ved. Jeg ser be oss nu for folk ut i heimen som jeg hadde ringt. Heimen som er svenk, kant, foreldre leis. Jeg ser be om at folk må kjenne kattlet at færre hjelpe. Og at vi må stå i brøyde okkara hjerte, så vidt vi hjelpe vi tog som vi kunne hjelpe vi. Hjelp oss å ha en kærløyga til okkara medmennesker, og ikke en sånn skjoldsøkende kærløyga. Så legger vi okkara liv, og okkara gjerandsted, okkara kære, og utvinner henter og byer til bøn. Fæg var, du som erst i himmelen, heilat være navnet tutt, kommer rydget tutt. Være vilje tøyne som i himmelen, så jeg gjør. Gjev okkara i det, okkara daglige brei, og fire djev okkon synder okkara, så som vi et øysene fire djev tøymon imot okkon synda. Lai okkon ikkje frøstingar, men frels okkon fra til ytla. Det tutte rujtje, valde og høyren, om atlar æver. Amen.